I forrige uke så jeg på MG 4 X-Power og sa vel at den bilen som en ulv i fåreklær. Hvis det skal stemme, så jeg usikker på hva jeg skal kalle denne bilen, for den uka her skal jeg se på Kia EV6 GT. Det er ikke så fryktelig lett å se forskjell på EV6 GT og vanlig EV6. Det utrente øyet vil nok aller først legge merke til disse neongrønne bremsedekselen, eller kaliperne her fremme. Nå er det samme også bak. Her er det oppgraderte bremser, men det er jo ikke så lett å se bare med øyet. Men ser du den fargen der, så vet du at du har ikke med en vanlig EV6 å gjøre. 21-tommers felger og dekk, spesialdesignet for GT-modellen. 255-40-21 står den på, både foran og bak. Michelin Pilot Sport 4S, og de dekka er jo også spesialdesignet for denne bilen her. EV6 er jo veldig sportslig, i hvert fall sånn designmessig, ifra bånd og opp. Så det er altså ikke så enkelt å se at her har du med et lite beist å gjøre. Bak på bagasjeluka så får du også et lite hint. GT står der, men bortsett fra det så skal du være ganske veltrent og kjenne din EV6 godt for å klare å se store forskjeller på GT-utgaven og standardutgaven. Bilen er akkurat, eller dimensjonene er akkurat like som standardutgaven. Det vil si at bilen er 4,68 lang, 1,88 brei, og så har du en akselavstand på hele 2,9 meter. Og det gjør jo at den innvendige plassen er mildt sagt imponerende. Vekten er 2184 kilo. Det gjør at du har en nyttelast på 351 kilo. Du får jo EV6 med forskjellige batteristørrelser. GT får du riktig nok kun med det største batteriet, som er på 77,4 kWh. Og det skal gi bilen en WLTP-rekkevidde på inntil 424 km. Så sånn er det med den saken, men en fantastisk kul bil. Fronten er kanskje den jeg sliter mest med, hvis jeg skal slite med noe. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om den, klarer liksom ikke helt å bestemme meg. Gode lys har den. LED Matrix, full LED, selvfølgelig. Under panseret her så er det en liten flunk. Den er ikke veldig stor. Du får kanskje plass til type 2-kabelen. Jeg vet ikke om du gjør det en gang. Men du har i hvert fall muligheten til å ha en spylevæskepose der. Det er jo hyggelig. Du har et panoramatak, eller et soltak faktisk, som du kan åpne. Kan vi se på mer når vi setter oss inn. Så er det litt kult med den her vingen som kommer ut på siden her. Her har du også et lys som lyser opp i mørket. Det er jo stilig. Svær spoiler, dobbelt spoiler bak her. Ser jo kult ut. Også den lille leppa som kommer opp her. Det er jo for bedre aerodynamikk. Ikke noe bakrutevisker, men det trenger du ikke på den her, fordi at vannet og skitten kommer jo ikke opp der. Det blir jo forhindret av denne lille leppa vi så på. Så et veldig, veldig stilig design, synes jeg. Jeg synes kanskje, dette er jo en personlig mening, men det hadde vært enda kulere hvis det er Kia og alt dette kromgrene var i matt sort. Men det er jo min mening. Fargen her heter Runway Red. Det er første gang jeg ser EV6 faktisk i den røde fargen. Jeg synes den er utrolig lekker. Vanligvis, eller de andre EV6 GT'ene jeg har sett, har jo denne matte sølvfargen. Den er også veldig kul, men i rød så synes jeg bilen ble mer lekker enn tøff, hvis du skjønner hva jeg mener. Den har 585 hester, firehjulstrekk selvfølgelig, 740 newton, 0-100 på 3,5 sekunder. Toppfart 260 km i timen. Prisen starter på 749.900, altså 750.000 kroner, men nesten alt utstyr er inkludert, så det er ikke så veldig mye du kan legge til, bortsett fra vinterdekk og hengefeste, hvis du ønsker det. Vinterdekka tror jeg kostet nesten 50.000, skal du kjøpe de originalt fra Kia. Så det er klart, det vil jo være med på å drive prisen opp, så de fleste havner nok fort over 800.000 på en bil som dette her. Men med de ytelsene så kan det kanskje forsvares, hva vet jeg, det skal du få lov til å avgjøre helt selv. Det er jo ikke bare en sportsbil dette her, den er jo praktisk også.
Elektrisk bagasjeluke, selvfølgelig. Bagasjerommet rommer 480 liter. Det jo da under hattehylla her. Veldig romslig med andre ord. Veldig glad i den store åpningen som her. Det gjør jo at det veldig lett å få med seg ting. Under matta her så det litt plass under gulvet. Du ser du har dekkereparasjonssett og den her vehicle to load adapteren blant annet. Du kan også løfte opp hele den her, så ser du at det litt plass under gulvet her. Det jo kjekt. Ankerpunkter har du her. Du ser den der nede. De i plass da, riktig nok. Men du har en i hvert hjørne. Hvor solide de det skal ikke jeg uttale meg om. 12-valts uttak, det har du også. Og så ser vi at vi har brytere her, eller sånne vippegreier, for å legge ned baksetene, som legges ned 60-40. Men du har gjennomlastingsluke, og det jo veldig kjekt. Legger du ned baksetene, så får du 1260 liter. Og velger du hengefeste, så det avtagbart. Det ikke noe elektrisk eller delelektrisk. Men du kan trekke 1800 kilo. Det også jo veldig bra. Interiøret på Kia EV6 har vi sett på mange ganger tidligere, men vi tar en veldig rask kikk her nå. Ser her at du har mulighet for et armlene, to koppholdere. Kan du skyve vekk den, så kan du bruke det til oppbevaring i stedet for. Her har du også denne gjennomlastingsluka som vi så på bak. Kan du ha med deg ski og sånn, det jo veldig kjekt. Veldig glad i at man har det. Veldig gode baksetter. Veldig tilbakelent og god sittestilling. Men du har også en hendel her som gjør at du kan regulere sittestillingen, eller ryggvinkelen, dersom du ønsker det. Nå står den i helt bakerste posisjon. Du ser her at det veldig romslig. Hvis jeg setter meg veldig fort inn, så ser vi her et hav av plass til knærne. Lårstøtta god. Det samme hodeplassen, i hvert fall for meg, 178 cm. Har jo masse plass, det bra. Lademuligheter, det har du selvfølgelig. To USB-C'er der. Ikke noe egen klimazone, men du har luftedyser i B-stolpene. Det også jo veldig kjekt. Her ser vi også det soltaket som jeg snakket om. Det jo da kun over fører og passasjer foran. Men det jo godt nok, det slipper jo inn litt lys her. Skal vi se, her har vi også selvfølgelig helt flatt gulv, så har vi også denne vehicle to load adapteren der. Får du et vanlig stikk, så kan du da dra ut, tror det 3,6 kW fra bilen. Oppvarmet baksetter i to nivåer. Du ser du har egen knapp for det her. Isofix selvfølgelig, og en sitteposisjon og en plass som bør holde for de aller, aller fleste. Kia EV6 GT kun tilgjengelig med disse bøttesetene. Det kun de du får. Jeg kan ikke endre farge eller noen ting. Det disse her de vi ser på. Jeg synes de fantastiske, men de trangere og litt hardere med faste enn standardsetene. Alcantara i midten, semskarskinn eller et eller annet, vet ikke hva de kaller det, men et eller annet på utsiden her. Fantastisk stitching i neongrønt. Ser rålekkert ut. Og som jeg sa, jeg synes de veldig komfortable. Ulempen med de, bortsett fra at de trangere og fastere enn standardsetene, jo at du her ikke får seteventilering eller elektrisk justering. Her det helt manuelt. De oppvarmet riktig nok, da, så det får du, men du får ikke seteventilering. Men som jeg sa, helt manuelle, men nok av justeringsmuligheter, både opp og ned og ryggvinkel og frem og bak. Så jeg finner lett en god sitteposisjon. Sitte som støpt i setene, og det skal du i en bil som dette her, for det jo ikke en hvilken som helst bil. Den vil bli kjørt aktivt, og da det godt å ha såpass god støtte som det man får av de setene her. Men det noe du bør prøve hvis du i markedet for en bil som dette her. Men ja, jeg synes de ser også så lekkere ut. Det noe av det bedre jeg har sett i dagens elbiler i hvert fall. Rattet det også helt manuelt justerbart, både i dybde og høyde. Finner nok av justeringsmuligheter, så jeg finner en enkel og god posisjon.
veldig sportslig og greit ratt, synes jeg. Oppvarmet det også. Føremiljøet her, veldig karakteristisk EV6. Det ikke så store forskjeller. Det ser veldig bra ut, veldig funksjonelt. Gode materialer, det det absolutt. Det ikke så mye hardplast. Det padda stort sett overalt. Alcantara i døra her og ser altså så lekkert ut. Eneste jeg ikke liker at det litt mye pianolakk. Hele midtkonsolen her, masse i døra, pianolakk. Det ikke jeg så glad i, men bortsett fra det så ser det veldig, veldig bra ut. Til og med i dørlommene her så det en filt. Veldig glad i akkurat det. Så et føremiljø du kjenner deg igjen i hvis du har kjørt eller sett EV6 tidligere. Litt sånn detaljer som skiller selvfølgelig. Her det noen sånn karbonfiber lookalike, eller om det karbonfiber. Nei, det sikkert ikke det. Det ville jo vært svindyrt, men det ser veldig, veldig bra ut. Veldig funksjonabelt og enkelt i bruk. Rattet, veldig sportslig og godt. Tjukt og godt ratt. Perfekt størrelse for bilen, synes jeg. Den knappen her jo unik for GT-utgaven. Det tar deg rett til en sånn GT-modus. Her endrer du jo kjøremodus, og så kan du da kommer rett i GT her. Det ser vi litt mer på senere. Fysiske knapper, symboler som alle kjenner igjen. Veldig glad i akkurat det. Så her styrer du da cruisekontroll, hjelpesystemer og også innhold på instrumenteringen. Motsatt side så det jo telefon og lyd og sånne ting. Veldig kjekt. Bak rattet så har du de her hendlene. Det for regenerering. Her kan du velge mellom ingen regenerering. 1, 2, 3 og I-pedal. Og I-pedal jo da enpedalskjøring, og bilen vil da bremse helt ned til den står still. Det veldig bra. Bak rattet så har du denne instrumenteringen. 12,3 tommer her, og så har du 12,3 tommer her. Instrumenteringen veldig god. Du har alltid batteriprosent og kilometer tilgjengelig. Veldig bra. Klikker du på den her, så kan du gå imellom visningene i midten her. Da kan du da velge hva du vil se på. Navigasjon eller dekktrykk. Eller, ja. Det jo veldig kjekt at man kan individualisere det sånn som man ønsker. Bilen her har også et head-up display. Jeg vet ikke hvor enkelt det Der ser vi kanskje litt av det. Her har du også augmented reality, det vil si at hvis du navigerer et sted, så vil du få opp sånne swipende piler i head-upen. Det jo veldig kjekt. Så et veldig bra sted å sitte. Du får den informasjonen du trenger. Alt lett tilgjengelig. Det jo jeg veldig glad i. Hvis du ser her nå på kjøremodusene, så klikker jeg på den, så ser du da at vi har normal, sport eller eko. Denne bilen her har jo selvfølgelig adaptivt understell, så styring og understell og fjærer og motoreffekt eller elmotoreffekt og sånn blir jo påvirket av hvilket kjøremodus du har bilen i. Og her det store forskjeller på de forskjellige kjøremodusene, så her har det virkelig noe å si hvilket modus du står i. GT, det jo noe du kanskje ikke bør bruke på vanlig vei, for da bilen helt sinnssyk. Veldig brutal. Den skrur jo av hjelpesystemet og sånn. Så det noe du bør holde deg unna på vanlig vei i hvert fall. Klikker jeg en gang til My Drive Mode, så kan jeg da gå inn og så individualisere hvordan jeg vil at bilen skal være. Det gjør du da bort på skjermen her borte. Så nok av valgmuligheter altså. Ser vi i døra her, det her den pianolakken som jeg snakket om. Du har det jo her oppe, har du det her. Ikke sånn kjempeglad i akkurat det. Noen knapper her, skal vi se, var litt sterkt lys, men vi ser vel hva som kanskje. Her justerer du jo belysningen som i bilen. Åpne og lukke ladeporten, eller i hvert fall åpne den. Åpne og lukke bagasjerommet. Elektronisk håndbrekk, så av og på med antispinn, eller antiskrens. Skjermen her borte kontrollerer du jo enten eller utelukkende med fingeren. Et navigasjonssystem som vi kjenner fra tidligere. Det ikke så enkelt, synes jeg, å bevege seg rundt i karta, men du blir vel kanskje vant til det, men det kunne definitivt ha vært en annen løsning på hvordan dette var i bruk, synes jeg.
Hvis vi navigerer til Trondheim, skal vi se hvis vi klikker på riktig knapp her, så bruker du å hjelpe. Jeg bruker jo alltid å navigere til Trondheim for å se hva slags ruteplanlegging bilen har. Der kom Trondheim, selv om jeg skrev feil. Det jo bra. Den skjønte hva jeg mente. Klikke på Trondheim, se hva som skjer. Angi som destinasjon. Det litt for mange klikk. Skulle ønske at det var sånn, skal vi se. Ber om nettbasert navigering eller navigasjon. Batterinivå for lavt til å nå destinasjonen. OK. Vil den da legge inn lader, skal vi se. Start veiledning. Nei, det kan vel kanskje se ut som at den ikke har gjort det. Det jo litt for dårlig. Men den vil da foreslå ladere for det, for det har jeg selv opplevd. Så den vil ikke legge inn ladestopp, ser du, men den vil etter hvert som det begynner å bli kritisk, foreslå ladere for det. Så det bra. Det som litt dumt at den vil ikke vise deg batteriprosent ved ankomst. Det gjør jo Hyundai Ioniq 6, som jo baserer seg på den samme programvaren. Så om det en programvare som ikke helt oppdatert her, eller om det bare utelukkende for Hyundai, det ville jo vært litt merkelig hvis det var det. Men foreløpig så viser i hvert fall ikke den bilen her det, fordi at hvis jeg klikker på så her nede på distanse og ankomsttid i Hyundai-bilene, så får jeg opp batteriprosenten her, men det ser du at mangler her. Det jo litt dumt, så det håper jeg at det kommer på plass senere. Ellers så det menysystemer som kan se litt voldsomme ut, men det egentlig ganske enkelt å finne fram. Under EV så har du jo en viktig greie. Skal vi se, EV-innstillinger. Så har du batterikondisjonering. Huker du av den, så vil jo bilen sørge for optimalisert lading, eller batteritemperatur, det jo det handler om. Og da vil den også forvarme batteriene dersom du navigerer til en lader. Men ellers så det ganske enkelt å sette seg inn i den bilen her. Det synes i hvert fall jeg. Litt mange modus og sånn, mange menyer. Men ja, under min kjøremodus her så ser du da kommer du inn på den her som heter My Drive Mode som vi så på GT-knappen. Og da kan du da, ser du under motor, så kan du da velge mellom Eco, Normal, Sport, Sport Plus. Og det samme med styring, hjuloppheng, alt det der. Her det nok å velge i, nok å trykke på. Det tar litt tid å bli kjent med alt her, men det egentlig ganske enkelt i bruk. Lenger ned her så har man et fysisk panel for å komme til, du ser nå står den på klima, du ser at jeg huket ut her på den vifta, klikker jeg på en gang til, eller vifta eller den pila, så ser du da endrer den her, så da får jeg liksom, kan jeg komme rett til Maps, rett til Navi, det vil jo da at du kan søke, komme rett til radio og sånn, trykker jeg ikke på det i tilfelle det kommer lyd her, men jeg veldig glad i akkurat den der. Det vil jo også si at hvis jeg her nå og scroller på hjulet, så det volumet som justerer seg. Klikker jeg på her, så det da temperaturen som justerer seg. Nå har jeg skrudd av det sånn at ikke det skulle bråke så forferdelig her. Så hvis vi går tilbake og så får vi skrudd av den her klimaen, så slipper det å være så mye støy ifra de viftene. Men ja, veldig glad i det panelet her. Her har du også fysiske knapper for setevarme, rattvarme. Det jo kjekt. Start, stopp-knapp, meningsløst, men her må du faktisk bruke det, og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har gått ut av den bilen her, og så har jeg glemt å trykke på stopp. Og da må du altså inn i bilen og trykke på den igjen, før du får låst den. Girvelger her, det ikke så lett å se det her, ser vi det lettere. Skifter du enkelt da mellom revers og drive ved å vri på den. Kamerasystem fungerer veldig bra, den har veldig gode kameraer den bilen her, du ser du har dronebildet. Kan du da velge hvilken visning du vil ha. Fungerer veldig bra. Kan du til og med bruke i fart. Det jo ikke alle biler du kan gjøre på. Så også her at du kan få den her. Det ser veldig lekkert ut da. Det gjør det absolutt. Og veldig gode kameraer. Det det absolutt. Her har du bak, eller hvis jeg tar vekk roten mitt, så ser du har koppholdere med klemming. Trådløs ladeplate. Så har du ganske romslig med plass under armlene. Det jo veldig kjekt. Her har du også sånn brudesign med de setene her. I og med at den lårstøtta her så god, så det veldig vanskelig å komme når du ser det veldig smalt. Litt klønete å komme til helt der nede, men greit nok.
Her har du en USB, en USB-C under, skal vi se hvis jeg får flyttet mobilen sånn. Her har du enda en USB-C, og så har du et 12 volts uttak der. Hanskerom, det har du selvfølgelig ganske stort, eller veldig stort faktisk, masse plass. Det jo kjekt, så det praktiske det absolutt på plass her. Veldig behagelig med det soltaket, det kan du jo med hjelp av den knappen her, kan du jo åpne det opp. Det jo ikke mange biler som kan det lenger. Det jo veldig kjekt. Lukker det selvfølgelig med å vippe motsatt vei. Så har du også en gardin som trekkes for, dersom du ikke ønsker å ha det lyset inne i bilen. Det jo kjekt. Lydanlegget det levert av Meridian. Hvis vi gjør sånn, så ser du det her. Spiller veldig, veldig bra. Jeg tror, om ikke jeg husker feil, så var det 16 høyttalere. Og som sagt, det spiller veldig bra. Når du starter opp Kia EV6, så har i hvert fall ikke jeg klart å finne ut noen måte å starte den opp i annet enn normalt kjøremodus. Det vil si at hvis du har kjørt i sport kvelden før og vært ute og hatt litt artig, så starter den da opp igjen i normal dagen etter. Kan kanskje hende at det en innstilling som gjør at du kan starte den opp i et annet kjøremodus. Det vet jeg ikke. Jeg har ikke klart å finne ut av det i hvert fall. Men når du da starter den opp i normal, så bilen egentlig akkurat som en vanlig EV6. Du merker ikke kjempestor forskjell, vil jeg si, hvis du bare kjører helt normalt. Det klart de store felgene og dekka her gjør at bilen litt stivere enn vanlig EV6. Setene her også, altså alt jo litt stivere, men jeg vil ikke si at det ukomfortabelt på noen som helst måte. Det en bil du kan fint ta med deg familien i, kjøre pent og pyntelig, sette demperne og alt over i komfort, så det en veldig, veldig komfortabel bil. Det synes i hvert fall jeg, så får det bli opp til deg å mene noe helt annet selvfølgelig. Her har du jo, som vi så på, en hel del kjøreprogram. Du starter jo, som jeg sa, alltid opp i normal. Så Eco, og så Sport. Det jo de du endrer på ved å trykke på den Drive Mode-knappen som du har nederst på rattets venstre side. Og her det veldig tydelig forskjell på de forskjellige kjøremodusene. Det noe jeg veldig glad i. Andre biler har jo også flere kjøremodus, men du merker nesten ikke noen forskjell på de. Men det gjør du her, og du merker det med en gang du trykker på knappen, at her det en forskjell. Så hvis jeg går over i Eco, så merker jeg med en gang at bilen hogger litt til. Alt blir mye vaskere. Setter jeg over i normalt, så får jeg med en gang et lite rykk i nakken, fordi at da det mer kreftet tilgjengelig. Over i Sport, så kommer det enda et lite rykk. Og i Sport, så den... Da Tivoli-følelsen definitivt på plass. Alt blir tøytere, alt blir fastere, styrefølelsen blir strammere. Alt mer på, og det enormt, og denne bilen tar av. Og Sport nok det du kjører mest til. Hvis du hørte noe rasling her nå, så var ikke det ikke bilen, det bare nøkkelen som ligger litt løs. Skal jeg putte den i lomma i stedet for. Plast mot plast, det blir alltid litt bråk, så det var ikke bilen sin feil. Men altså i Sport, det nok det moduset du koser deg mest med sånn på vanlig vei. Du kan jo gå over på versting-knappen på andre siden. Der har du jo denne GT-knappen som eksklusiv for GT-utgaven. Klikker jeg på den, så skrur jo hjelpesystemer og alt seg av. Og da den helt spinnvild, den bilen her. Altså, jeg var ute og kjørte en god del på et egnet område for nettopp det med den bilen her i går. Og det noe helt enormt altså, hvor den tar av. Men ikke bare det er ikke bare akselerasjonen som imponerende, det også det faktum at den så stabil. Det ingen krenging, bremsene knallgode, styrefølelsen enormt presis. Og altså når du bremser, så vi jo vant med at man stuper litt framover, ikke sant? Men det gjør ikke den bilen her, den nesten som et gyroskop altså, på svingete veier. Så det null krenging, du bare flyter med, og bilen roper nesten etter å få mer fart inn i svingen enn det du kanskje tør. Fordi at den enormt retningsstabil, og voldsomt god på å holde aksen sin. Altså, det
rett og slett imponerende hva de har fått til. Og jeg jo veldig glad I at man kan gå inn og stille inn så mye som man kan her. Men som sagt, det GT-moduset, det skal du være litt forsiktig med på vanlig vei. Da det lurere å gå ned I den her My Drive-mode, for da kan du også stille inn nærmest alt som men da har du I hvert fall hjelpesystemene fremdeles aktivert. Og det anbefaler jeg jo alle å kjøre rundt med hjelpesystemet som på. De der for en grunn, de altså. Men du verden, en enorm akselerasjon, 0-100, 3,5 sekunder. Men altså, det jo mange elbiler som veldig raske. Det har vi jo begynt å bli vant med. Men det den bilen her gjør, som ikke alle andre får til, svært få egentlig får til på den måten som den her gjør, det det vanvittig imponerende. Understelle og samspille mellom styring, understell, akselerasjon. Altså det knallbra. Sikkert et oppbrukt ord, og det gjør det jo ikke helt... Det gir ikke bilen helt justice, da, som de ville sagt på godt norsk, fordi at det skikkelig bra. Jeg blir imponert over at du kan kjøre så hardt som det du kan, uten at du får noe som helst krenging, eller... ja, nei, en vanvittig imponerende sak dette her altså. Det det superimponerende rett og slett, og vanvittig moro jeg kan jo fort bli litt bilsyk av meg selv hvis jeg kjører litt hardt, men det gjør jeg ikke den her fordi at jeg sitter jo I samme posisjon uansett, hvis det mye krenging og det mye fram og bak og sånn opp og ned, og ja jeg tror du skjønner hva jeg mener, da kan jeg fort bli litt svimmel av meg selv men det blir jeg egentlig ikke I den bilen her fordi at den såpass stabil som den rene gyroskopet har jeg klart å skape her, og det jo kult. Det veldig moro. Du har noen assistanse, eller en assistansegreie her, som kommer på hver gang du starter bilen. Her har man ikke fått den her hastighetsvarslingen enda. Det kommer jo helt garantert, men det har ikke den bilen her I hvert fall, så du slipper jeg pipa hver gang du kommer over hastigheten, men det den har, som jeg alltid skruer av før jeg begynner å kjøre, det en sånn filholderassistent. Den skruer jeg av enkelt ved å holde inne det rattsymbolet, artig nok, som på rappet her. Holder den knappen inne I et par sekunder, så ser du at de grønne linjene du har I instrumenteringen, de forsvinner, og da slipper du at den driver og napper I rattet for deg. Fordi at det gjør den bilen her litt for ofte, og litt for intenst, synes jeg. Så den skruer jeg alltid av. Men ellers så jo de andre assistansesystemene som her, kjempegode. Adaptive cruisekontrollen, den bremser ikke ned I svinger eller noe som helst. Den bare kjører på, så det du som bestemmer om du må bremse eller ikke. Og det jo jeg personlig veldig glad I. Den holder selvfølgelig avstand til bilen foran på en god måte, og... selvstyring også når du ute på motorvei og sånn fungerer veldig bra. Så her har Kia en veldig bra løsning på dette her, og systemet som fungerer sånn som man ønsker at de skal fungere. Den bilen her har også augmented reality. Det jo disse pilene som som kommer swipende over enten head-up display eller skjerm. Her ser de head-up displayet. Det jo veldig kjekt når du ute og kjører, og spesielt på steder du ikke har kjørt så mye før. Du ikke helt sikker på hvor det du skal hen. Da det jo veldig kjekt at de pilene bare kommer og indikerer opp I head-upen hvor det du skal svinge av. Da det nesten umulig å ikke få med seg hvor du skal. Så det bra. Og det veldig glad I head-up display også jo kjempebra. Det jo... det inneholder den informasjonen du ønsker. Utvider seg til å vise navigasjon og sånn dersom du navigerer et sted. Så alt på plass. Instrumenteringen også, den sover jo på. Alltid batteriprosent og estimert rekkevidde kilometer tilgjengelig. Du kan jo individualisere den sånn som du ønsker. Skjermen, eller hovedskjermen med navigasjonen fungerer greit. Litt krøkket å zoome seg hit og dit og komme seg dit du vil. Bare ved å bevege fingrene, synes jeg. Det kanskje en vanesak, men jeg tror nok Kia kunne ha laget et bedre system enn det de har her. Det tror jeg de kunne ha fått til, for det litt tungvint, men det fungerer. Trekk selvfølgelig for at man ikke får batteriprosent ved ankomst dersom du navigerer et sted.
det kommer nok på plass etter hvert. Den bilen her har ikke nyeste programvare, så det kan hende at det allerede på enkelte Kia-modeller, men bare ikke kommet til den her. Det jeg ikke helt sikker på, men det vil forundre meg om ikke det kommer, all den tid Hyundai har fått det, og de kjører jo stort sett samme programvare som her. Men ellers så jo alt på plass her, men menysystemene ser litt voldsomme ut, men du finner veldig greit fram. Du har også sånne stjerner, du har en stjerne på rattet her, du har en stjerne i midten her, og de kan du jo da velge favoritter til, sånn at du kommer rett inn i de menyene du bruker mest. Så ja, en kjempebra totalpakke. Sittekomforten her jo, den kan jeg nesten ikke få skrytt nok av, for jeg sitter altså så godt i de setene her. På den landeveistesten jeg var ute og kjørte i går, så det jo særdeles dårlig asfalt og mye svinger. 80 km I timen, vanligvis i enkelte biler så blir jeg kastet litt rundt, men det gjør jeg ikke her. Sitter kjempegodt. Så det egentlig ikke så mye å utsette på den bilen her, bortsett fra den lille ekstra støykomforten, støyet som her, den støykomforten, den liksom ikke helt på topp. Men det ikke det du bryr deg mest om hvis du skal ha en bil som dette her, tror jeg. Og det gjelder jo også rekkevidden. Dette ikke den EV6-utgaven som har feitest rekkevidde, det det på ingen måte. Bryr du deg om det? Antageligvis ikke når du, hvis du kikker etter en bil som dette her. Da det ytelser du vil ha. Men jeg har jo selvfølgelig også sjekket rekkevidde her. Og på landeveistesten vår, som jo den lange testen som foregår kun på landevei, så fikk jeg en beregnet rekkevidde på 450 km. Og det jo veldig bra, fordi at det jo over VLTP-estimatet som 424 km på den her. Da hadde jeg 13-19 varmegrader, tørre veier, så på en varm sommerdag så vil du komme kjempelangt over VLTP-estimatet så lenge du holder deg på landevei med denne bilen, og det jo veldig bra. Forbruket på den turen endte på 18 kWh per 100 km. Og det også jo bra med tanke på at man har så store dekk som det man har på bilen her. På 50-50-testen vår, som jo en litt kortere test, men der har man også motorvei og 110 km I timen, så fikk bilen en beregnet rekkevidde på 388 km, med et forbruk på 20,5 kWh per 100 km. Da var det litt kaldere, 11-13 varmegrader, men allikevel også det veldig bra, for det jo ikke så kjempelangt unna 424 km. Så det kan man absolutt leve med. Jeg har jo også vært ute og kjørt litt på motorvei, og der ligger den beregnet rekkevidden mellom 350 og 365 km. Og da det utelukkende motorveiskjøring. Og som tidligere på motorveisbiten, så vi ikke så strenge med å holde hastigheten, da følger vi trafikken. Det mer en sånn transportetappe fra A til B. Kjøre normalt, følge trafikken, og da ofte gjerne med batterioppvarming aktivert, fordi at vi skal som regel lade når vi kommer enten hit eller dit. Så 350-360 km på motorvei med tanke på at man bare kjører helt normalt, det synes jeg godt nok på en bil som dette her, som ikke har mer rekkevidde enn 424 under helt optimale forhold. Skulle jo kanskje ønske at man hadde 10 mil mer på alle testene, men da måtte man ha hatt et mye større batteri, bilen ville ha blitt tyngre, og da det ikke sikkert man ville ha fått de kjøreegenskapene som det den bilen her har. For de kjøreegenskapene, de veier så tid. For de kjøreegenskapene, de veier så absolutt opp for den litt reduserte rekkevidden du får på GT kontra standardutgaven av EV6. Kia EV6 GT oppsummeres enklest med å bruke ett ord, og det imponerende. Samspillet mellom fjærer, understell, styring, kraft fra elmotorer rett og slett imponerende. Det gjort til, altså det tunet til perfeksjon i følge meg selv i hvert fall. Og jeg blir altså så glad i å sette meg bak rattet i den bilen her og kjøre aktivt. Du har kjempeplass til en familie, stort bagasjerom, kan trekke 1800 kilo på kroken,
firehjulstrekk, så hva mer trenger du? Rekkevidden jo god nok I forhold til det man blir lovet I hvert fall. Så får jo du avgjøre om den god nok til ditt bruk. Lading har vi jo enda ikke snakket om. Kia EV6 har jo 800 volts teknologi, skal toppe på 240 kilowatt. Og det skal ifølge Kia gi en ladetid fra 10% til 80% på 18 minutter. Her har man forvarming, det vil si at navigerer du til en lader så vil bilen forvarme batteriene. Det får du beskjed om, altså på det lille batteriikonet som I instrumenteringen, så får du rød varmetråder når forvarmingen aktivert. Det jeg veldig glad I, sånn at man som sjåfør vet hva det som foregår. Når jeg tok ladetesten på den bilen her, så navigerte jeg selvfølgelig til en lader. Batteriene ble forvarmet, plugget I, og hastigheten den økte og økte og økte. Helt til jeg kom til 53%, da toppet den på 234 kW, altså ikke helt opp til de 240 som ble lovet. Men sluttiden den endte allikevel på 18 minutter, og det jo vel så imponerende som ytelsene med tanke på kjøring på den bilen her. Så ladingen det skikkelig imponerende. Du har jo, som jeg sa, forvarming. Det gjør at selv på vinteren så skal du kunne oppnå gode ladetider med den bilen her. Og med tanke på hvor fort det går her, så dette en bil som står og venter på deg ved laderen, fremfor at du står og venter på den. I går, rett før jeg skulle ut på landeveistest, så skulle jeg bare lade litt mens jeg skulle inn på en dopause. Plugget jeg på 71%, og da spratt hastigheten rett opp I 132 kW, og det brennkvikt når du så høyt oppe I skalaen. Så ladingen rett og slett imponerende, kjøringen rett og slett imponerende. Prisen, jeg synes ikke det så gærent med 800 000 med vinterdekk og sånn på en bil som dette her. Du må tenke på hva slags ytelser og kraft man får her. Skal du ha noe annet fossilt, så må du betale mye, mye mer for å kunne matche denne her. Det ikke så veldig mange konkurrenter kanskje til denne her. Første som kommer I mitt hodet BMW i4 M50. Det også jo en utrolig artig bil. Og det blir litt sånn smak og behag, tror jeg, hva man velger. Her har du jo mye bedre plass til familien da, hvis du først skal bruke denne her som en familiebil. For det kan du, den også veldig komfortabel. Vi har tidligere sett på EV6 GT og standardutgavene av EV6. I videobeskrivelsen under her så vil jeg lenke til alle de videoene. Vi hadde jo blant annet med oss Kia EV6 GT på en runde hvor vi var på utkikk etter kjøreglede. Den ligger også I videobeskrivelsen under her. Da var det Hans Vidar som stort sett kjørte den bilen her. Men både jeg og Sander prøvde også EV6 GT. Og jeg tror vel nesten vi alle ble enige om at denne her, den noe for seg selv. Tusen takk for at du så på denne videoen. Tusen takk til Kia Norge for å ha lånt oss EV6 GT. Og som alltid, ønsker du å abonnere på kanalen, så setter vi stor pris på det. Da hjelper du oss til å vokse videre. Og som alltid, så det jo alltid gratis å se på videoene våre. Takk for nå.